2, 3, 2. Det er Sødemerket på Soulfalls, og det er en av de kjente vendemerkene I separasjonslinjen rett nord for Dover. Og det da også da en innledningsvei til Themsen da, som ligger der. Så den kan vi også, som vanlig liten segelbåt, så pleier man å ligge på innsiden da, av sandbankene. Og inte ute her akkurat I separasjonslinjen. Det veldig trangt, så det inte noe å gå på. Det bare en kabel mellom grunnene og separasjonslinjen, så derfor man på innsiden av sandbankene. Så nå vi på rett kurs. Nå vi inne I engelske kanalen, kan man si. Lenge igjen han her, altså. Selvsynt gjest I Vesteuropa. Det tror jeg faen. Ja, ikke noen spesielle kjennetegn, egentlig, fjerdrakta heller, altså. Det kilt på seg. Det jungpiper, ja. Det ikke så veldig markant, den der flekken, altså. Det ikke den heller.